Hei og velkommen til 2013. Jeg har nå bestemt meg for å ta en ny låt som handler om at hvis du har en gubbe eller mann for den slags skyld som er sånn at han ligger og sløver på sofaen og venter på at kaffen skal bli servert, så er dette sangen for deg som kone som er drittlei en sånn type kar. Låta heter da naturlig Guttene gamle gubber. God fornøyelse. Grettene gamle gubber i joggedrest i subber ligger på sofaen fra 4 til 9. De kjefter og de smeller, ligger der og gneller, lurer på når kaffen blir servert. Han kommer hjem fra jobben, syter som besatt. Er ikke maten ferdig snart? Pilsen i kjølen er ikke vær i bag, for en mild tur for hans behag. Grettene gamle gubber i joggedrest i subber ligger på sofaen fra 4 til 9. De kjefter og de smeller, ligger der og gneller, lurer på når kaffen blir servert. Kjerringa hun jobber og sliter dagen lang, men hvem er det som ser at ting blir gjort? Han ligger der og promper med avisen i sitt fang. Gretten gammel gubbe verste sort. Gretne gamle gubber i joggedrest i subber ligger på sofaen fra 4 til 9. Vi kjefter og vi smeller, ligger der og gneller, lurer på når kaffen blir servert. Hvis alle vi som gubber oss, det går litt i oss selv, så skjønner vi at kjerringa er ålreit likevel. Det er jo det vi ønsker, at begge har det bra. En god og kjærlig gubbe vil hun ha. Ikke grettene gamle gubber i joggedrest i subber ligger på sofaen fra 4 til 9. De kjefter og de smeller, ligger der og gneller, lurer på når kaffen blir servert. Lurer på når kaffen blir servert. Låta er altså skrevet av Terje Mårstad og tekst av hans frue, Ann-Kristin Mårstad. God fornøyelse, som jeg sa.